Det vi skal se på nå, det tabeller. Så hvis vi lager oss en ny overskrift nivå 2, skriver tabeller. Slutt opp 2. Tabeller er jo en fin måte å ordne ting på, også tekst på. Hvis du bruker Word, ekspandet Word, så er det jo ganske lett å lage tabeller når du først har lært deg det, fordi du kan se på skjermen hva som skjer. I HTML er det ikke like lett, men taggen, eller koden for tabell, det er jo table, table. Hver tabell starter med table og slutter med avslutningstaggen for table. Så er det sånn at tabeller er ordnet i rader, TR, og i hver rad så har du celler, TD. Så hvis jeg skriver td sånn og sånn, og så td en gang til, så vil jeg ha to kolonner i akkurat den raden der. Og avslutter den med tabellrad. Så her har jeg laget en rad i tabellen med to celler i. Hvis jeg nå lager det, og viser det her, ser du at det står ingenting der. Det var jo kanskje litt rart. Men grunnen til det er at jeg har ikke fortelt at denne tabellen skal ha streker rundt seg. Og det må du faktisk gjøre. Så de linjene som er rundt tabellen blir kalt for borders, og så setter du inn i blåseøya hvor tjukk streker rundt tabellen skal være. Så hvis jeg skriver border lik 2 der, ser du at du får en tabell, men den er veldig, veldig liten og har litt tjukk streker rundt seg. Vi går tilbake hit. Så skal vi få tabellen til å bli bredere. Jo, hvis du skriver inne bak der hvor det står border, du kan også sette det her, bare en del gang, så skriver du vitt, W-I-D-T-H. Det betyr bredde. Og inn i gåsøya så setter du hvor bred den skal være. Du kan enten skrive at den skal være et visst antall piksler, la oss si 100 piksler, 100 px. Sånn, og så kan vi vise. Ser du at den blir 100 piksler bred? Eller du kan bestemme at den skal være så og så mange prosent av bredden i siden. Hvis jeg sier at den skal være 80% av bredden til siden, prosenten er på Shift 5, så blir den bredere enn du som visste. Så får du en veldig bred tabell. Så er fortsatt to celler inne. Men det står jo ingenting inne i cellene. Og det som skal stå inne i cellene, det må du skrive inn mellom der hvor det står TD og TD slutt. Celler 1. Det blir kalt for celler. Også vis. Ja, da ser du at teksten blir plassert inne der, og teksten er venstrejustert. At hver celle blir like bred. Hvordan skal vi få tabellen til å stå midt på siden? Vi har jo grunn sett på det før. Vi kan jo for eksempel sette inn her foran tabellen center, og etter tabellen center. Vi kan også prøve å bruke en annen tekst som heter Align. Jeg er ikke sikker på om den er lov lenger, men Align er lik gåsøy, gåsøy, og så inni der, center. Da kan vi se hvordan det blir seende ut. Da ser du at tabellen blir midtstilt på siden. Men vi skal fjerne det. Ta bort Align. Tabellen består på i høyre mark. Så hvis jeg nå skal lage en ny rad, så skriver jeg da TR. Avslutt TR. I denne raden skal vi bare ha en celle. TD. Avslutt TD.
her er det bare ei celle. Hva skjer da? Så lagrer det der og utfører. Så ser du at, oi, her kom det jo en ny rad, men den cella der, den står alene. Og så der hvor celle 2 i den raden skulle være, der er det ingenting. Pluss at begge de der to cellene er blitt mye større enn det. Og grunnen til det siste der, det er det at det står noe i den cella her. Den vil ta større plass bortover enn en tom celle. Hvorfor kan jeg lagre det sånn at jeg får denne cella til å gå bortover her, og bli også under denne cella? For at jeg bare får ei cella i hele raden, helt bort hit. Da må du bruke en tag inn i denne TD-en. Ta i mellomrom, og så skriver du kol span. Det betyr hvor mange ruter bortover den cella der skal være på. Og hvis jeg skriver kol span er lik 2, så vil den strekke seg over 2 celler. Nå trykk Launch and Chrome, ser du at den cella dekker hele den raden der. Og hvis du har 3 celler bortover, så må du da skrive hvor spannet er 3, for eksempel. Og tabeller kan da ha en overskriftsrad, og da kaller man det for TH. Så det må da inn over det her, skrive en ny tabellrad, sånn, TH. Dette er overskrift. Tabell. Tabellhode på en måte. TH. TH avslutter raden der. Men du ser fortsatt at den holder seg bare i ei celle. Og samtidig ser du at overskriften har en annen skrifttype. Den er feit, mens de andre har annen skrift. Så for å få den tabellhodet, den tabelloverskriften til å strekke seg over 2 celler, så skriver du igjen kolspann. Du ser også at den der blir midtstilt. Det er ganske mye ting man kan gjøre med sånne tabeller. En ting som var mye bruk før i tiden, før HTML ble utviklet videre, det var at man brukte tabeller til å plassere ting på siden ganske nøyaktig. Det er ikke så mange mulig. Men det var nå litt om tabeller. Du kan også bestemme bakgrunnsfargen til ting. Det farget skal vi se på.